Hei du, jeg skal få to pakker med Salem og en flaske med drikkevann og mannfolkbladet Mann. Navnet mitt Trygve Sevaldsen. Jeg logoped, utdannet ved Universitetet I Tromsø. Og jeg driver med dialektreparering, dialektoppretting kan du si, for nordlendinger som bor I Oslo-regionen. Skal vise en stor tragedie, det som skjer hvis du ikke har selvtillit og flytter sørover. Skjøtt Pedersen, ja. Skjøtt Pedersen. Han det verste eksempelet vi har. Hør nå. Vi mener at det må være en klar politisk styring for å få det her til. Derfor vi enige med regjeringen som sier... Regjeringen skal det være. Den første lyden som forsvinner ish-lyden. Han flau, han. Han flau over dialekten sin. Det en skam. Han en skam for landsting. Fordi jeg har et så bevisst forhold til språk, så har jeg, på tross av at jeg bodde I Oslo I 8 år, ikke forandret dialekten min det skafte grann. Opera minns, ja. Og non-stop. Non-stop, ja. Jeg snakker akkurat som jeg gjorde når jeg vokste opp I Fylkesfjord, som 12 mil nord for Skvatnes, som ligger rett ved Bøverbru I Tromsnes kommune. Ja, hver 14. dag så får jeg besøket av datteren min. Hun bor I lag med sin mor oppe I Skvatnes. Det heter Skvatnes, skrives Skutenes uttalt Skvatnes. Og hun snakker den pureste, reneste Skvatnes-dialekt. Og da det mitt ansvar å passe på, når hun kommer hit, at hun ikke blir øydelagt dialekten hennes. Ja, hvordan går det med mor? Det går bra med mor. Det bra med mor? Ja. Ja, det fint I Skvatnes. Ja. Når jeg har besøk av datteren min, så går vi bevisst på lekeplasser hvor det få eller ingen unger. I hvert fall ingen Oslo-unger. Ideelt sett så skulle vi vært innom hus hele tiden. Maria! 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 Hør du, Jimmy? Maria! Maria, husk! Gå vekk med deg! Vekk med deg, vær så jente! Vekk, husk! Hvor kom hun fra da? Hørte du hva hun sa? Hva sa hun for noe? Sa hun noe? Nei. Sa hun ingenting? Nei. Er du sikker på det? Ja. Helt sikker? Få høre, hvor kommer du fra? Skvatnes. Skvatnes? Skvatnes. Skvatnes, ja. Ja, kommer Skvatnes, og takk og lov og herre pris, altså. Ja, det var nesten. Ja, nå går vi hjem. Jeg tar ikke sjansen på, altså. Skvatt. Det siste vi gjør før hun skal legge seg å vaske bort all den eventuelle påvirkningen som kan ha kommet fra Oslo. Skal vi prøve, kan du si snøskvatter? Snøskvatter. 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 Ja. Ja, det bra. Du merker det med en gang, altså. Skvatt-skvatt-lyden det første som ryker bort, så det viktig å si det. Skvatt-skvatt-skvatt. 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 Ja, det perfekt. Ja, ja. Det første som ryker med noen tilbake. Skvatt.